Det er veldig mulig at du har vært borti fakultetfunksjonen før. Og i tilfelle du ikke har vært borti fakultetfunksjonen før, så er det bare en funksjon som skrives ved hjelp av et naturlig tall og så et utropstegn etterpå. Og vi uttaler det bare N fakultet. Og den er definert ved at den funksjonen, den er produktet av alle naturlige tall opp til N. Så prikk, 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 eller en opp til N minus 1 og opp til N. Så det er bare produktet av alle naturlige tall opp til N. Og det er en helt grei definisjon. Men vi kan også definere fakultetfunksjonen ved hjelp av induksjonsprinsippet. Og vi skal ikke føre noe bevis for at funksjonen er på den måten, men vi skal bare bruke induksjonsprinsippet for å definere noe i stedet for å bevise noe. Så en fakultet kan defineres med to steg. Det første steget, steg A, det er at vi definerer én fakultet lik én. Det er det første steget. Og steg to, eller steg B, det er at en fakultet er lik n gange n minus 1 fakultet. Og på den måten så har vi fått akkurat den samme definisjonen som vi har her. Så for eksempel så får vi da to fakultet. Det er jo da lik to gange to minus 1 fakultet, som er det samme som to gange én fakultet, som vi har definert som én, så det blir to gange én. Og tre fakultet, det kan vi jo definere som tre gange to fakultet ved å bruke den definisjonen her. Der to er selvfølgelig tre minus én. Og to fakultet, det har vi kommet fram til, det er to ganger én, så vi får tre gange to ganger én. Og sånn kan du da fortsette. Når tre fakultet er definert, så får du fire fakultet, som er lik fire ganger tre fakultet, som da blir fire ganger tre ganger to ganger én, som vi fikk herfra. Og på den måten så har vi definert fakultetfunksjonen for alle naturlige tall. Så foreløpig så skal vi ikke gjøre noen sånne spesielle oppgaver med fakultetfunksjonen, men jeg ville bare lage en liten video der vi bruker induksjonsprinsippet for å gjøre en definisjon, men også fordi vi skal bruke fakultetfunksjonen videre fremover når vi skal snakke om binomialteoremet, som er definert ved hjelp av fakultetfunksjonen.